Hei, her skal jeg snakke om hvordan vi kan bruke Excel til å hjelpe oss med å finne noen kryssreferanser i en spørreundersøkelse. Her er det spurt om mat fra McDonald's, det er spurt om alder, og det er spurt om kjønn, og det er spurt om hvor ofte, vet du hvor maten kommer fra, vet du hvor maten ender, og så videre. Og vi lurer kanskje på da om det er noen forskjell på gutter og jenter i om de vet hvor maten kommer fra, for eksempel, og om de ikke tenker på det i det hele tatt. Og da kan vi bruke en kommando som heter antall hvis sett. Jeg skal først lage meg litt plass over her. Og så skal jeg skrive inn det verdien jeg har tenkt å se på. Da skriver jeg først jente. Og så er det tre forskjellige svar da jentene kan svare. Vet du hvor maten kommer fra? Derfor står det jente tre ganger. Og så skriver jeg gutt. Og så skal det stå gutt. Og så tre ganger. Og så er da svaralternativene. Jeg kunne ha skrevet ja, nei, tenker ikke på det her, men jeg kan like godt skrive sånn. Og tenker ikke på det blir den alternativ nummer to, kanskje. Og nei blir den nummer tre. Ja, det kunne vært motsatt rekkefølge, men ok. Og så lar jeg den være på gutta like ja der. Så drar jeg den formelen nedover, så har jeg liksom en sånn kryssmatrise her. Jente som ja vet hvor maten kommer fra, jenter som ikke tenker på det og så videre. Og så vil jeg ha tal på dette her borti her. Så i denne ruta her vil jeg vite hvor mange jenter det er som svarer ja på at de vet hvor maten kommer fra. Og da bruker jeg den kommandoen antall hvis sett som dukker opp her. Og den gir meg et sett av muligheter. Kriterieområde 1, kriterium 1, også kriterieområde 2 og så videre. Og logikken er som følger at det kriterieområde 1, det er det feltet der hvor det står hvilket kjønn hver enkelt deltaker har. Og jeg kunne ha dratt den helt ned i bånd, men nå vet jeg det at den her går til ca. 2000, så da er det enklere å skrive 2000 her oppe. Og så skal det være et semikolon, og så skal det være kriterium 1, og det er om da jenta har svart, unnskyld, det er om det er den som har svart jente, i det feltet for kjønn. Og så kommer kriterium 2, og det er om de tenker på det eller ikke. Og da henter vi det i den her, eller om de vet hvor maten kommer fra eller ikke, da henter vi det i den kolonna her. Igjen så skal vi ha da alle ruten nedover fra G13 og ned til G cirka 2000. Og kriteriet der, det skal være om de har svart ja på det spørsmålet der. Og så er det parentes slutt, og vi finner ut at det er 533 jenter som vet hvor maten kommer fra. Jeg kan dra formelen nedover, og så får vi noen tall nedover her. Så ser vi at det er mange flere jenter enn gutter som har svart, så det vil være aktuelt å regne om dette her til prosent. Da lager jeg først en rute imellom, så jeg kan summere, er lik summer. Og området der, det er de tre områdene der som det er jenter som har svart. 1486 jenter. Og summer en gang til for å finne hvor mange gutter her. Drar over, høyre parentes, sånn. 299 gutter. Så vil jeg at det skal stå prosenttall i det feltet der. Da formaterer jeg dem så det blir prosent. Nede på der. Og så er prosentregninga da, det er jo så vanskelig som å ta antall jenter som har svart ja, og dele på antall jenter totalt. Og hvis jeg nå låser den kolonna der ved å trykke dollartegn foran, så kan jeg dra den formelen nedover. Og få prosentene for alle jentene. Og gjør akkurat samme for gutta. Den delt på antall gutter totalt. Og låser den i tall der med et dollartegn. For da vil den dele, hver gang jeg drar ned her, så ser vi at da deler den på F9, alle sammen på alle feltene, mens der tar den F7 delt på F9, her tar den F8 delt på F9. Og finner vi noen forskjell? Ja, det er jo en vesentlig større andel gutter som har svart at ja, de vet hvor maten kommer fra. Omtrent like mange, ja, litt flere jenter enn gutter som ikke tenker på det. Det er jo for så vidt interessant. Det er jo ikke så stor forskjell, men her er det tross alt nesten 2000 svar, og da
blir den prosentforskjellen her i hvert fall litt signifikant. Så det kan jeg bruke videre.